God morgen. Det er kaldt. Jeg fryser. Jeg er på jobb og skal inn og jobbe. Jeg er veldig trøtt. Jeg hadde skikkelig problemer med å sove i går. Så i natt har det ikke blitt mye søvn, for å si det sånn. Men. Jeg skal ikke jobbe så lenge i dag, så jeg får tid til å slappe av litt grann. Sikkert etterpå, så da får jeg gjøre det. Men god morgen. Og håper dere alle får en fin dag, heter det. Er ikke det her den største chiliplanta dere noen gang har sett, så vet ikke jeg. Vanne. Se da. Jeg tenkte visst ikke så mye, før han var full. Jeg får litt grann ting. Sånn. Det var litt. Hello. Ferdig på jobb. Har vært det noen timer, for å si det sånn. Jeg er så trøtt i dag. Jeg tror jeg sov 3 timer i natten og sånt. Jeg fikk ikke sove. Jeg lå bare og tenkte og ordnet. Men etter jobben i dag så var jeg på Mosporten, for jeg måtte finne en innflytningsgave til Mari. For vi skal til ho etterpå og spise sushi. Så det måtte jeg finne. Så nå er det faktisk ikke sånn kjempelenge til jeg skal hente Pia. Eller, det er 2 timer da. Så litt lenger er det. Men, nei. Så jeg egentlig bare sitter og slapper av og sett på YouTube-videoer etter jobben i dag. Jeg har bare tatt livet helt med ro, som den sier. Jeg kjenner jeg er veldig spent på i morgen og mandag. Om jeg kommer til å få mail eller telefonsamtale angående audition jeg var på i går. Telefonsamtale betyr jo at jeg har fått rolle, og mail betyr at jeg ikke har fått rolle. Uansett hva som skjer, så er det helt greit for meg. Men det er jo selvfølgelig spennende. Så vi får se. Jeg holder på å fryse i hjel. Det er altså så kaldt. Så jeg er nødt til å prøve å finne meg noen klær jeg kan ha på meg. Ikke det at jeg flyr rundt naken. Men jeg må ha på meg noen tjukkere klær, for jeg fryser sånn. Se bare. God natt, folkens. Natta. Klokka er 3, og jeg er så trøtt. Med tanke på at jeg bare fikk 3 timer søvn eller noe sånt i natt, og nå har jeg vært oppe til klokka er 3. Og, altså, det er ikke det at vi må tidlig opp i morgen, men vi skal på sånn marked sammen med mamma. Det blir gøy til vloggen. Ja, jeg har helt glemt hva de heter, eller hvor det var den. Men vi skal da på... Jeg har lyst til å si Kallnes, men det er jo sykehuset, så det er jo ikke det. Karlsberg? Karlstad? Et eller annet. Vi forteller i morgen. Men i hvert fall, vi skal da på det markedet sammen med mamma, så det blir veldig koselig. Se om vi får kjøpt noen grønnsaker, eller et eller annet fancy greier. Så... Jeg har lyst til å kjøpe grønnsaker, for jeg har lyst til å lage suppe. Suppe. Super. Robin har drivet og fristet meg med Snapchat nå hele uka, forstår jeg. Ja, for suppe, og så eplekake og sånt. Eplekake, og jeg skrev tilbake. Nå synes jeg, nå gjorde du det bare for å være slem, skrev jeg tilbake. Ja, nei, så nå skal vi gå og legge oss. Tusen takk for at dere så på i dag. Vi skal også hilse til Marie og si gratulere med dagen. Woop, woop! Gratulerer med dagen! Og så ses vi i morgen.